De første skoleårene, det de aller viktigste. Jeg vet ikke om du husker hvilken dag du knakk lesekoden. Jeg husker ikke nøyaktig når det var jeg gjorde det, men jeg helt sikker på at det var en lærer til stede. Det å være lærer, det både krevende og det givende. Det krevende fordi at du hver eneste dag skal møte barn som veldig forskjellige, som har forskjellige måter å lære på, og som har forskjellige utfordringer. Men så det veldig givende fordi du får være til stede når barna knekker lesekoden, og du får være den som forløser det. Og de kommer til å huske det resten av livet, fordi hver eneste dag så kommer de til å huske på den læreren som var til stede. De kommer til å huske det når de fyller ut en jobbsøknad, når de leser en bok, når de skriver et julekort, eller når de skriver en, ja, for eksempel en tale den dagen de skal gifte seg. Jeg husker fortsatt den første læreren jeg hadde. Hun het Kirsten og var på Stridsklev barneskole i Porsgrunn. Og ja, om ikke alltid, men så veldig ofte så sender jeg henne noen gode tanker når jeg setter meg ned for å skrive, eller når jeg setter meg ned for å lese noe. Så hvis du har det i deg, søk lærerutdanningen første til syvende trinn, og bli med på å forme fremtiden.